I et samfunn som er stadig i utvikling, er det viktig å holde kontakten. Hvor enn du er, har du alltid muligheten til å være sosial. Du kan alltid holde deg oppdatert. Samarbeid er viktig for å opprettholde suksessen i alt. I et skolemiljø er det viktig å finne den riktige veien til læring. Med kreative metoder blir det alltid morsommere å lære. Det er derfor Facebook finnes. Facebook. Enklere blir det ikke.